Jeg kan ikke huske sist jeg stod opp så tidlig. Og det er ikke engang så tidlig. Klokka er 7:12. Jeg må på skolen. Fysisk på skolen i dag. Fordi Mac-en min ikke klarer å logge seg på denne skolesystemet. Og så skal jeg se om jeg får sitte på et grupperom. Ja. Jeg må vaske håret før skolen i dag. Og så må jeg være på skolen 9:15. Så nå er klokka cirka 7:15. Jeg tipper jeg kommer til å dra sånn 9:10. Det er egentlig ikke så tidlig. Når man tenker på det faktum at jeg er A-menneske. Men i hvert fall, jeg tror egentlig bare at jeg hopper i dusjen nå, og så kommer jeg til å se på litt Gilmore Girls. Og så snakkes vi når jeg skal gjøre noe, spise frokost, kle på meg og sånt etterpå. Da har det blitt nesten en hel time senere. Jeg har vært i dusjen og fått skylt ut noe av sjampoen som jeg tydeligvis hadde igjen fra i går, altså sånn fargesjampo. Fordi med en gang jeg begynte å gni inn vanlig sjampo, så ble det helt rosa. Så nå skal jeg egentlig bare børste håret og føne det. Og så må jeg gå og få meg noe mat før jeg begynner å bli sykt sulten nå. Jeg har også skiftet til veldig typisk Marie-klær, som er da svart målebukse, svarte kortsjokker og en sånn svart langarma genser fra H&M. En liten del av meg vurderer å bare ikke dra og bare fikse det neste uke. Men jeg må egentlig fikse det nå, for jeg må komme inn på Visma. Det er der vi får svar om karakterer og sånne type ting. Men uansett, nå må jeg fikse meg litt frokost. Jeg vet absolutt ikke hva jeg har lyst til frokost, men jeg vet at jeg er veldig sulten. Det vet jeg. Jeg tror vi starter med å lage en liten kaffe, kanskje? Og så tenker jeg at jeg trenger litt varm kaffe i dag, og ikke iskaffe i dag. Så har vi den fine lille Friends-koppen som jeg fikk av Linnea til jul. Så må vi fylle vanntanken. Er det på tide å finne seg noe ordentlig å spise, og ikke bare noe å drikke på? Men jeg har liksom lyst på alt og ingenting. Så på en måte så har jeg lyst til å lage meg en sånn skikkelig fancy frokost. Med liksom egg og bacon og hele pakka. Samtidig som jeg bare har lyst til å ta liksom et rugsbrød med salami på. Det her er det jeg ikke liker med morgener. Jeg skal ha carbonara til middag, så den tar jeg jo ikke til frokost. Noen sier meg at jeg kommer til å drikke den kaffen her, og så kommer jeg til å tenke, det går sikkert fint ellers. Trenger ikke noe annet mat. Ok, så jeg innså akkurat at jeg har en legetime over telefon klokka 9. Som varer til gjerne da 9:30, 9:45. Den varer gjerne liksom, den kan vare alt fra 20 minutter til en time. Så da skal jeg ikke på skolen tidlig for å gjøre det. Det kan hende at jeg drar på skolen uansett, bare for å endre litt sånn hvilket miljø jeg sitter i. Og så snakkes vi etterpå. Ha det bra.
Da er jeg ferdig med legetimet over telefon, fordi det er sånn man må gjøre for tiden. Så nå skal jeg egentlig bare gjøre meg klar å dra på skolen. Jeg skjønte ingenting, fordi plutselig så sto det i klassechatten at folk skulle bli med på Teams. Men vi starter jo sent i dag. Så jeg vet ikke om de har noen sånn greier i et av de fagene som jeg ikke har. Men jeg håper det var det, for jeg ble ikke med siden jeg hadde legetime. Klokka er 10 over nå, så folk begynner i timen om 5 minutter, så jeg tror jeg bare går nå. For da er jeg der ganske så i tide. Så jeg innså akkurat at jeg skal på skolen for første gang i hele år. Og jeg kommer til å måtte se mennesker. Og jeg er ikke helt vant til å se mennesker akkurat nå. Så jeg gruer meg litt, kan man si. Jeg vet sånn egentlig ikke helt hvorfor jeg liksom gruer meg. Jeg vet ikke helt hvor jeg skal sette den her akkurat nå. Jeg driver og gruer meg skikkelig akkurat nå. Bare fordi jeg skal bare si det rett ut. Fordi jeg har sosial fobi. Og det mest utrolig med det er at den ikke er selvdiagnosert. Jeg ser det. Så det står mellom disse skoene og disse skoene. Og disse er definitivt finest. Og jeg har egentlig lyst til å ha på de i dag. For jeg føler jeg klær meg litt sånn, jeg klær meg litt sånn fint i dag. Selv om jeg er på rett jakke. Men været sier de her. Så da blir det de her. Fordi jeg har lært etter å ha vært på hyttetur uten mamma og pappa at iblant så må man høre på været og ikke på motet. Jeg klarte akkurat å slå den og selge kjeven med veska mi. Så burde jeg egentlig ha handsker. Eller på den til handskene mine, og så drar jeg. Da er jeg ferdig med den timen som jeg skulle være på skolen for å være med i. Jeg har nå teknisk sett lunsjpause, så jeg sitter og ser litt på IKEA for å få litt sånn inspirasjon til å flytte ut. Nå må jeg gå hjem. Klokka er fortsatt 12:30, så egentlig, nei, kødda. Studiet har lunsj nå. Men jeg kan gå ut. Jeg trenger ikke gå gjennom kantina, jeg kan gå ut nede. Jeg har 1 time til etter lunsj, men nå skal jeg hjem, og skal jeg lage meg pizza eller noe sånt til lunsj. Fy søren, jeg er glad for at jeg ikke tok heller i dag. Det var så glatt på vei hjem. Jeg synes det var så merkelig, for det var ikke så glatt å gå til skolen. Og så er jeg på vei hjem, og så hadde jeg på skli sånn 7 ganger. Og så hadde jeg jo den i hånda, for jeg rakk ikke drikken opp før jeg måtte gå. Jeg har 1 time til i dag, hvor jeg skal jobbe med et prosjekt, så jeg tror ikke jeg skal møte opp til den timen, men jeg skal følge litt med på det. Ellers enn det så skal jeg egentlig ingenting resten av dagen. Jeg må jo selvfølgelig rydde her. Jeg skulle egentlig møte en venninne og ha en slags jentekveld, men hun kunne ikke. Det her er det som er litt sånn kult med å bo her. Jeg føler jeg alltid har lyst til å ha på noe på pizzaen, og være litt sånn creative. Men i dag så har jeg bare lyst til å ha helt vanlig pizza. Bakpapir. Der har vi den nydelige pizzaen. Vi snakker senere. Sånn, da har jeg satt meg ned med litt Urge og pizza. Jeg har tatt 1 bit, men da skal jeg spise og se på litt Friends. Og så snakkes vi etterpå. Ok, nå har jeg spist. Jeg lagde selvfølgelig, sorry. Jeg lagde selvfølgelig en hel pizza og spiste under et stykke.
Nå har jeg spist ferdig, så jeg tenker egentlig bare at jeg setter det siste av pitaen i esker i kjøleskapet. Og så skal jeg prøve å rydde litt her. Det ser helt jævlig ut her akkurat nå. Ok, da har jeg vært på senteret, og skomakeren hadde... Vanligvis så tar han hull i belter, men maskinen kommer ikke før på mandag. Men stoppet kjapt innom jobben for å kjøpe is. Fordi jeg kan ikke la være. Nå skal jeg nyte is, og så skal jeg se på noen serier, og så snakkes vi enda senere. Ok, nå har klokka blitt, skal vi se, 17.10. Det føles ut som at klokka er sånn 8, kanskje. Jeg har fiksa meg litt mat. Jeg fiksa meg litt sånn pasta carbonara, og så har jeg... Vi har litt pasta carbonara, Urge Red Bull salt til popcorn, og Gilmore Girls. Men ja, og så har jeg litt gump til etterpå, hvis jeg har lyst på.